Jeg husker jo fra tidlig av, så var det jo et ektepar som hadde da kjørt en ES8 opp fra Nord-Norge og fikk problemer med bilen. Da sendte vi jo to teknikere opp til Nord-Norge, for de skulle da feire sitt 50-årsjubileum. Og da sa vi til dem, vet du, vi tar nøkkelen din, her har du penger til å dra på restauranten, vi spanderer restauranten, når dere er ferdig, så kan vi garantere at bilen er ferdig. Kom ut, fikk tilbake nøkkelen, vær så god, nå flyr vi hjem. Ja, og sånne ting skaper jo inntrykk. Kostbart, men det skaper inntrykk. Ja. Alright, da vi tilbake med en ny episode av Impressions Pod. Mitt navn Stian Reinhardsen, og i dag har vi med oss Ann Ho i NIO. Velkommen til oss. Takk. 42 år fra Oslo, og du er nå sjef for NIO Norge, kinesisk elbilmerke. Du har jobbet ganske lenge i bilbransjen egentlig. Du har vært markedsansvarlig for Hyundai, og så har du jobbet i Jaguar og Land Rover, der hvor du har vært markedssjef der også. Og så ble du med i NIO-eventyret som andre ansatt april 2021 som salgs- og markedssjef, og nå er du daglig leder. Det stemmer. Det er litt en reise. Ja, det har gått, det har gått fort. Ja, ja. Det har vært en veldig spennende reise, ja. Ja, har du noen bil? Det er jo bare, du har hatt noen andre jobber også, men det er veldig mye bil på det. Visste du at du, liksom, det er bil jeg skal kjøre på etter utdannelsen? Du, nei, på ingen måte. Nei. Nå skal jeg være dønn ærlig. Når jeg startet bilbransjen, jeg tror oppriktig, jeg fikk førekort vel typ 3 dager før jeg fikk min første jobb i bilbransjen. Så det var bilinteressen. Var ikke helt i stedet. Det var heller mer det markedsmessige, det kreative. Det å kunne jobbe med kommunikasjon og mennesker, synes jeg var det som appellerte til meg. Da. Mm. Men det er klart, bil er jo super spennende bransje. Ja. Og by all means, liksom, hva skal jeg si, ikke noe disrespect til andre bransjer, men det er jo morsomt å drive med produkt som engasjerer. Ja, ja. For bil er mye følelser. Bil er veldig mye følelser, ikke sant? Ja. Og det er klart, det er jo noe annet å selge en bil kontra brevpapir, da. Ja. Med all respekt til dem også, holdt å si. Men det er klart, det er jo litt mer morsomt. Ja. Så bilinteressen har jo vokst veldig på. Siste år, altså, siden jeg begynte, det er utrolig artig bransje å jobbe i, altså. Ja, det kan jeg tenke meg. Det kan jeg tenke meg. Så visste du om NIO, for du er i Land Rover Jaguar, det er jo britisk, er det ikke det? Jo, stemmer. Visste du om NIO, eller liksom, hvordan i alle dager får du denne jobben plutselig? Er det bare, treffer en fyr, eller? Hvor kom NIO fra? Ja, hvor kom NIO fra? Jo, altså NIO, når jeg, hva skal jeg si, når jeg satt som markedsdirektør hos Jaguar Land Rover, så begynte man jo å lese om kinesiske merker. Vi så jo tidlig av de nybekommerne, og NIO var også et merke man begynte å høre litt om, spesielt fordi NIO som merke skilte seg veldig ut kontra andre merker på grunn av batteribyttesystemet. Ja. Men så hadde jeg ikke noe sånn direkte kjennskap eller kunnskap om NIO. Man hadde liksom hørt om den litt sånn i periferien da. Inntil en dag da min tidligere sjef hos Jaguar Land Rover, Marius Eiler, spurte meg om jeg skulle være med å gå en tur. Og sa, ja, altså, det er alltid hyggelig å gå en tur, da. Ja, ja. Og på turen så sier han da, du, Ann, nå skal jeg starte med nytt merke, NIO. Så jeg, NIO, de er virkelig kjent. Og vi satt oss ned, og han viste meg da tankene og noen bilder og så videre. Og da tenkte jeg, vet du, dette er jo ikke spennende. Dette må vi prøve. Og sånn kom NIO liksom litt inn i bildet for min del. Så da startet du der, salgs- og markedsjef. Da var dere to, du var nummer to da, i NIO. Ja. Og nå er dere 150. Nå er vi rundt 150 stykker, ja. Ja. Så det vokst godt da. Ja, det har jo vært mange intervjuer i løpet av 2,5 år. Det har det. Ja. Vi startet jo utgangspunktet med meg og Marius. Og det husker jeg det var ganske fascinerende, fordi når Marius tok meg med, så hadde vi møte med William Lee, som er grunnleggeren av hele NIO. Og det er sånn i bilbransjen, når du møter slike toppsjefer, så er det veldig ofte handler om salg. Sånn, ja, nå skal dere starte i Norge, hvor mange bil tror dere kan selge, her er salgsmål, og så videre. Mens William, han var, vet du hva, ikke tenk på det. Fokuser på å bygge opp organisasjonen. Dere har 9 måneder på dere på å bygge opp NIO House i Oslo. Og der satt jeg og Marius der med PowerPoint nå da, i hånda, ikke sant? Og sånn, ja, ok, hvor starter vi da? Jo, vi har folk. Ja. Vi har masse folk. Ja, ja. Ok. Og da begynner vi å ansette. Og da ansetter vi løpende bånd. Ja.
Så jeg tror, uten å overdrive, jeg har vel hatt cirka rundt en 600 intervjuer til NT, siden jeg begynte. Ja, rundt der. Ja. Det har vært egentlig veldig gøy, da, for du møter på så mye mennesker, ikke sant? Det kan jeg tenke meg. Men ja, altså, herregud, vi har jo hatt en verdens artigste reise. Vi har hatt masse bra mennesker. Vi startet jo selvfølgelig med meg og Marius, og det var jo, hva skal jeg si, legge ut alt av stillingsannonser og ringe alle bekjente som kunne vurdere å ta oss med inn i bildet og så videre. Så det gikk jo, det gikk en kul og varmt. Ja, det kan jeg tenke meg. Det der er jo litt sånn der all in prosjekt. Du er jo, selvfølgelig så er du backa av en svær organisasjon fra Kina, men du er jo, når det er dere to, du må jo drive som en startup her i Norge. Ja, på absolutt. Vi var en startup. Vi er nok mer en scale-up-fase nå. Ja. Men på det tidspunktet, ja, vi har et moderselskap som finansierer for oss, men vi må også ta i betraktning at Norge var jo første markedet utenfor Kina, sånn rent operasjonelt. Og det er klart, her er det jo regulatoriske endringer, det er formaliteter, det er legal aspekter, det er kulturelle endringer. Så vi startet jo på scratch. Altså, som sagt, jeg husker jo Marius, jeg skulle møte han på Skøyen, bare, du, har jeg kjøpt en Mac til deg, liksom? La oss claime den litt etterpå, og spørre, ja, hvordan claimer jeg den? Nei, jeg vet ikke. det finner jeg ut av, liksom. Ja. Sånn, ja, ja, ok, men hvordan ser den modellen vi skal selge ut? Nei, her har du to bilder på PowerPointen, la oss se nærmere på bildet. Ja. Sånn, så vi visste jo ikke helt hva vi begav oss ut på. Nei. Så ja, vi startet jo på bokstavlig talt på bar bakke. Og det ja, jeg vil tro alle som har vært innom som en startup har jo virkelig kjent på den berg- og dalbanereisen der, ikke sant? Ja. Og det er jo armer og bein. Ja. Det er dømt til å være armer og bein. Du kommer ikke unna det. 100%. Altså, uansett måte hvor stort selskap du har bak deg, men det er klart når du når det markedet er, hva da, 300 mil unna, liksom, som du skal starte, så ja, så er det startup. Ja. Fikk dere mye hjelp fra Kina, eller er det litt sånn der... Vet du hva, vi fikk veldig mye support. Ja. Dedikert, altså, det at de skulle ekspandere til utlandet var jo kjempestort for dem. Og det er klart, det betyr mye, de investerer jo masse penger. Så skal det sies, vi har også på en måte hovedkontor nå i Amsterdam. På det tidspunktet så var det også en europeisk kontor i München, som supporterte oss veldig. Men til syvende og sist, så er jo de, kall det bakkemannskapet som vi var, det er vi som står for det hele. De andre kan jo bare supportere. Ja. Men vi fikk veldig mye support, og det var uvurderlig da, altså, få den hjelpen der. Det tror jeg på. Dere har jo, det er jo veldig mange, vi kommer litt inn på det også, men det er jo veldig mange kinesiske elbilmerker som har kommet til Norge. Men dere har jo desidert den beste fysiske lokasjonen på Karl Johan. Det med det showroomet der. Og det er så fett. Ja. Det må jo være sinnssykt dyrt å leie de lokalene. Når dere fant sikkert de da, og så bare, ja, nå ringer vi til Kina og sier at vi skal leie disse her, og det koster spinnvilt med penger. Ja. Men de er bare, ja, cool, vi bare kjører på. All in. Det går vi på. Ja, for det er svært i tillegg. Ja, det er jo rundt en 2000 kvadratmeter da, midt på prime location, midt på Kallian. Ja. Og det er klart, men vi har jo fått veldig, veldig mye ut av det da. Ja. Så skal det også sies da, tar du til sammenligning med et tradisjonelt merke, så bruker ikke vi vesentlig mye penger på markedsføring, for eksempel. Nei. Og fra tidligere erfaringer, så kjenner jeg jo til på en måte de budsjettene som kan eksistere. Ja. Altså, vi påstår vi er ikke i nærheten hva alle andre har. Nei. Så klart, det at vi velger da å investere mye på prime location, er også en form for vår markedsføring. Ja, ja, absolutt. Det er jo vegg i vegg med Grand Hotel. Ja. Blitt godt kjent med dem. Ja, tviler jeg ikke på. Men også, sånn som når du leier det i bygget, jeg vet ikke hvor mye det koster, men si det koster, det koster mye, det kan vi konkludere. Hvordan regner du ROI-en på det, liksom? Klarer du å regne det, eller blir det bare sånn her, ja, vi må tippe at dette er en bra investering? Altså, vi tenker veldig langsiktig på det her. Det er klart, alt som involverer penger kan regnes hjem på en eller annen måte. Ja. Så til syvende og sist så er det snakk om hva er totale kostnaden vår, ikke bare isolert for en ny house, men også vi har en ny space, Bergen, Trondheim og så videre. Så man ser på totalbildet,
kontra hvor mange biler vi selger, og ikke minst på en måte, hva vi tjener inn i forhold til basabonnement. Ja. Fordi, sånn som vi snakket om, da, vi, NIO skiller seg på veldig, veldig mange måter. En bil i dag kan du jo selvfølgelig, du kjøper bilen i sin helhet, den deal. Men hos NIO så leier du jo batteri, ikke sant? Ergo så har vi også inntekt via på en måte, batterileiesystemet vårt. Da. Så vi skiller oss litt ut der, ikke sant? Ja. Men så er vi, som vi snakket om, vi er i en fase nå hvor vi fortsatt vokser, hvor vi fortsatt er og etablerer og kontinuerlig forbedrer oss. Så vi er jo langt unna på en måte der vi ønsker å være rent finansielt. Ja. Men vi har kommet et godt stykke. Vi har kommet et veldig godt stykke, så det er jo veldig hyggelig. Ja. Dere har jo holdt på, det er jo 3 år nå, snart 4. Hva, når dere på en måte kom til Norge og sånn, hadde dere, du sier at han hadde ikke så veldig mye mål og sånn der, men har dere på en måte fått den posisjonen som dere ønsket å få når dere satte dere ned i april 2021? Ja, på sett og vis. Mange av våre kunder opplever oss for å være ekstremt serviceinnstilte sammenlignet med hva de kjørte tidligere. Og mange av våre kunder er jo, kommer jo fra relativt dyre merker, for vi som bilmerke, vi prisposisjonerer oss på øvre sikt. Så vi er jo ikke, det er jo ikke, hva skal jeg si, det er ikke en bil som er, hva skal jeg si, billig. Nei, nei. Si sånn. I hvert fall ikke hvis man kjører en ES8, da, som er på vårt flaggskip, og det koster noen kroner det. Ja. Og vi ser jo majoriteten av våre kunder omtaler jo oss på å være veldig dyktige når det kommer til service. Vi går virkelig et ekstra mal for veldig mange. Jeg husker jo fra tidlig av, så var det jo et ektepar som hadde da kjørt en ES8 opp fra Nord-Norge og fikk problemer med bilen. Da sendte vi jo 2 teknikere opp til Nord-Norge, for de skulle da feire sitt 50-års jubileum. Og da sa vi til dem, vet du, vi tar nøkkelen din, her har du penger til å dra på restauranten, vi spanderer restauranten, når dere er ferdige, så kan vi garantere at bilen er ferdig. Ja, ja. Kom ut, fikk tilbake nøkkelen, vær så god, nå flyr vi hjemme. Ja. Ja, og sånne ting skaper inntrykk. Kostbart, men det skaper inntrykk. Ja. Så på sett og vis, ja, vi har på en måte tatt en posisjon hvor vi ønsker å være på en måte en veldig serviceinnstilt, et serviceinnstilt og på en måte kundeorientert merke. Så ja, i den forstand har vi gjort det. Men igjen, vi er fortsatt bare 3 år gamle. Tar du sammenlignet med Møller, Bartel og Sten, som har eksistert i 100 år, ikke sant? Så det er jo klart, vi har jo fortsatt en vei å gå. Ja, jeg ser den, men de har jo litt mer fartstid å spille på også. Det er jo veldig at Norge blir land nummer 2 etter Kina. Det er jo for så vidt en beslutning som jeg kan forstå, men også litt merkelig med tanke på at vi er så få folk da. Så vi er så lite marked i forhold til spesielt Kina og sånn, men vi er jo veldig langt frem på elbilsatsningen da. Ja. Hva var grunnen til at Norge ble nummer 2, vet du det? Altså, vi tror at Norge blir gjerne ansett som ekstremt velfungerende og perfekt passende testmarked for veldig mange merker av forskjellige grunner. For når det kommer til elbil, så er det jo først og fremst infrastrukturen vår, det er jo et modent marked. Sammenlignet med resten av Europa, så er jo ikke nærheten å være såpass velutbygd infrastruktur som vi har. Altså, per i dag så finner du et ladenettverk typ per 200-300 meter. Vi har også måtte, demografi som tilser at vi er veldig frem på når det kommer til digitalisering og det å tørre å prøve nye ting. Og ikke minst så er vi på en måte en velstående befolkning. Nordmenn tjener jo godt med penger. I den sum så kan du si fra et globalt perspektiv, det er veldig lav risiko å starte med Norge. Teste ut hvordan markedet fungerer, teste ut produkter, før du potensielt velger å gå inn i andre marked. Ja. Og det gjelder jo ikke bare NIO det, det gjelder jo... Det er en grunn til hvorfor Tesla kom til Norge veldig tidlig. Det er en grunn til hvorfor veldig mange andre merker nå velger å dra til Norge. Så det er nok en av flere av hovedgrunnene. Ikke minst så tidligere av så var jo, og fortsatt er, elbil er veldig godt subsidiert. Det er jo først nylig i fjor man begynte da å legge på momsen over 500 000. Så det er klart, det er jo mange insentiver da, ja, for å velge Norge. Jeg ser den. Du har jo veldig mange elbilmerker. Du har jo Tesla som har vært her tidlig, og så har du hatt veldig en sånn ja, det har kommet veldig mange elbilmerker fra Kina spesielt da. Du har Byd, du har Xpeng, du har Voya, og du har Hongqi, og du har sikkert noen flere som jeg ikke husker engang også. Og så er det NIO da.
Nio har jo det unike med Nio rett frem da, så er jo service og sånn, det kan jo alltid diskuteres, men det er jo denne her batteribytteteknologien. Altså ja. At du kan kjøre inn på en stasjon og bytte batteri på under 5 minutter. Ja. Kan du forklare hvorfor det er valgt å på en måte gjøre det, og hva er det som er unikt med den? Altså batteribyttestasjonen er helt fantastisk. Det er også en av hovedgrunnen til hvorfor jeg valgte å bli med NIO. I vårt system så har vi det som vi kaller for Power Swap Stations, som er jo en container på, som dekker cirka 2 parkeringsplasser, pluss minus, som fyller opp med 7-13 batterier. Mm. Og hvor vi i tillegg til vanlig lading kan tilby da en kunde å bytte det batteriet. Mm. Det vil si, når kunden kommer dit utenfor en sånn batteribyttestasjon, de trykker på start, slipper rattet, så er alt helt digitalisert. Bilen automatisk rygges inn, batteriet trekkes ut, og du får et nytt batteri, puttet inn i bilen, og så er det bare å kjøre videre. Og det gjør at du i prinsippet, selve ladingen tar cirka 3 minutter, hele operasjonen tar rundt 5-6 minutter. Mm. Og det er jo ufattelig deilig, ikke sant? Tenkte, jeg husker jo selv fra å ha kjørt andre elbiler da, og stå ute om vinteren og surre rundt med enten om det er brikker eller kort, og så funker ikke laderen, og det snør, og det er kaldt, og du skal koble inn, og du hater jo livet. Ja, det er helt grusomt. Men her sånn, altså, jeg trykker på 2 knapper, ja, så er det bare den deal. Ja. Det er jo superdigg. Ja. Men, ja. Og det som er veldig fantastisk med det, er jo, det er jo ikke, en ting er selvfølgelig det å kunne fysisk bytte ut batteriet, men over tid så er også dette en tjeneste vi utvikler videre. Mm. Og ta for eksempel nå, da, så jobber man nå, som vi nå, vi har 100 kilo batteri, vi har også 75 kilo batteri. Over tid så vil de med 75 kunne oppgradere og bytte til 100 kilowatt på månedlig basis eller årlig basis. Mm. Slik at du får en økt fleksibilitet i forhold til batteribruket du ønsker. Da. Mm. Og det er jo helt fantastisk. Ja, så da er det liksom at du kan egentlig kjøre inn, du kan ha 75 kilo batterier. Nå skal det bare nevnes her at jeg hadde 9 år tidligere, så skulle jeg kjøpe leilighet, så da måtte jeg nedskalere litt på bilen. Men vi kan ta en ny prat, hvis jeg kan ta en ny prat. Men i alle fall, da kan du kjøre 75 kilo batterier, da har du kanskje 300-350 kilometer rekkevidde. Og hvis du da går opp til det der 150 kilowatts batteri, så vil du ha 600-700-800 kilometer rekkevidde. Og hvis du, for eksempel da, når du kjører i Europa og sånn da, og du bare kan ligge og bytte, swappe på disse her, ja, på 5 minutter, så kan du få liksom 800 kilometer nye. Nå vet jeg ikke hvordan blæret til alle, men jeg må tisse før 800 kilometer er gått. Du må jo stoppe liksom. Så det er på en måte game over for dette her med drivstoff da. Selv om du kjører fort, eller altså bensin, ja, mener jeg da. Ja, ja. Du bruker jo liksom samme. Men for det jeg har sett, disse her swap-stasjonene, det har jo vært litt grann. Det fikk jo den første på Lior, som vi fikk testet. Funket veldig bra, og så nå er det 3 eller 4 i Norge. 5. Nå er vi på gang. Ja, men det skal veldig opp, ikke sant? Ja, vi har 2 nye klart nå veldig, veldig snart. Og målet er på en måte å ha 10 på slutten av dette året her nå. Ja. Og så er delmålet at vi skal ha 20 innen midten av neste år. Ja. Og vi nærmer oss. Ja. Og det er gøy. Det er jo en del av disse her, for du har sett på det der kartet, det er jo en del av de nedover i Europa. Sverige har da bygd en del i, og Nederland er det bygd, og Tyskland og Danmark også. Det stemmer. Mm. Så det er liksom, da er det på en måte, ja, det er i alle fall greit mulig å ta en langtur med Nion og bare swappe batteriet nedover. Ja, så sannsynligvis inn neste år, så kan du, i hvert fall i teorien, mm, så kan du egentlig kjøre da Oslo og München og bare swappe batteriet nesten. Ja, det er ganske heftig. Ja, det er ganske gøy. Når jeg kjøpte Nion, så var det jo, så hadde dere noen lovnad om disse swap-stasjonene, at det skulle være så og så mange, og det hadde jeg ikke truffet helt på. Har det vært vanskeligere med regulering av dette, eller hva er grunnen til at det har tatt lengre tid enn dere hadde ønsket? Ja, det kommer jo litt tilbake til det vi snakket om i sted, da. Det å være en start-up og treffe på et par utfordringer. Ja. Det er klart, jeg husker veldig godt når vi startet, altså Statens Vegvesen skjønte ikke hva batteribyttestasjon er engang. Og så i referdighetens navn, vi var ikke helt klare over det selv, ikke sant? Er dette egentlig definert som et verksted? Er det definert som en ladestasjon? Hva er det for noe? Mm. Og det er klart, da krever det jo litt tid å definere dette tydelig, fordi
Det er også viktig for oss å sørge for at jobben blir gjort riktig, både i forhold til HMS-sikkerhetskrav. Siste vi ønsker er selvfølgelig at vi speeder opp for at alle stasjonene som begynner å brenne. Mm. Det er jo absolutt ikke noe vi ønsker. Mm. Så vi må på en måte gjøre ting i riktig rekkefølge. Og det er klart, det er også en ny opplevelse for oss når vi skal til plan- og bygningsetaten, da, og på en måte få gjennom for alle godkjenninger på plass. Det er jo også en lærdom vi har tatt i oss. Så det er klart, de første har jo tatt dessverre mye lengre tid enn antatt. Mm. Men det vi ser nå, at det begynner jo å få også mer speed to market på det. Som nevnt da, for eksempel, vi har brukt to års tid å få opp de første fem, mens nå, siste måneden her nå, så får vi opp nesten fem på tre måneder. Ja. Så vi begynner jo på en måte å ta lærdom og forstå ting. Mm. Men det er klart, så er det jo en del uforutsette faktorer som vi ikke kan kontrollere. For eksempel søknadsperiode hos diverse etater, eller på en måte strømtilkobling, det får dessverre ikke så veldig mye med. Norge er jo ikke kjent for å være Speedy Gonzalo på disse her tingene her med plan- og bygningsetaten. Altså, de hadde jo han der, var det Atle Antonsen, som hadde et eget show på NRK, hvor de tullet med dette her. Så ja, det er jo, ikke sant? Det er hvor det røyker, er det ild, eller ja. Det er jo ikke uten grunn at de lager et humorshow om at det går så sakte. Ikke sant? Det. Og det er ganske fascinerende, fordi i Kina så tror jeg man bygger i snitt hva det er en stasjon per dag eller noe sånt. Men det er klart, nå har de eksistert i 10 år, da, så nå har jo de litt mer erfaring og litt mer viten om hvordan man gjør det her. Men vi kommer oss, og det begynner å få litt mer fart, og det blir veldig spennende neste år å få på alle stasjonene. Det glemmer jeg veldig, veldig til. Ja. Men du har også prøvd å soppe, var det ikke da? Jo, jeg var nummer 1. Vi var og testet den. Ja. TV2 var der helt. Det var bongas. Det funket veldig bra. Ja, hva synes du om det? Nei, det var jo nydelig, altså. Det var det. Så når det funker, så er det helt konge. Ja. Det er det, altså. Så det var, du sitter inne i bilen, du er varm hele tiden. Og det er jo, det går jo fort også. Så det er jo, nei, det funker veldig bra når det funker, altså. Og så er det, for meg var Lier, det var en perfekt stasjon egentlig. For det, jeg kjører jo, ofte så er det den veien jeg kjører da, for det er jo fra Kristiansand. Så det var helt midt i blinken stasjon egentlig. Så det var, nei, det funker veldig bra. Og så er det jo en annerledes måte, for du kan på en måte bruke du kan bruke bilen på alle måter som vanlige folk bruker elbilene sine, ja, lade hjemme og sånn og sånn. Men så har du også den der added muligheten da, som på en måte dreper litt grann av den her langdistanse frykten da, som noen har med elbil. At ja, liksom, ja, du må, skal du kjøre veldig langt da, så må du liksom ha vanlig bil eller sånn, for da ender du opp med lade her og der, lade der. Men jo, så når alt funker, så er det smooth liksom. Det går fort. Absolutt. Det eneste jeg skulle ønske der, det var jo at du kunne trykke og så ikke sitte i bilen. Så hadde han bare, du trykker det i gang, og så går du ut, og så går du inn og så kjøper du en kaffe eller whatever. Og så kjører han bare selv. Og så bare står han utenfor igjen når du kommer ut etter kaffen. Nå er jeg forsiktig med hva du ønsker deg. Det kan komme, vet du. Ja, men det hadde vært helt supersmooth. Kan kjøre selv, for nå, du må sitte inn i bilen nå. Ja, PTS må da. Ja, men det kan komme en ny software update, så er vi i gang. Ja, og sånne ting er det vi skal jobbe med å utvikle, ikke sant? Og det gjør jo på mange måter at vi er jo så mye mer enn bare bilselskap. Altså, jeg opplever jo til tider at jeg sitter jo mer med utviklingsteam i Kina enn salgsteam i Europa, holdt å si, da, ikke sant? Så ja. Det synes jeg er veldig gøy, da. Ja. Sånn, å kunne jobbe med sånne ting. Ja, jeg ser den, altså. Elbilmarkedet i Norge vokser veldig, og det er jo, som vi snakket om, attraktivt for veldig mange. Vi har hatt denne inntog av veldig mange elbilmerker fra Kina. Vi har jo Tesla fra Amerika. Så kommer jo Fisker også, som er jo amerikansk, mener jeg også. Og så har du jo alle disse her tradisjonelle. Møller og Volkswagen, Mercedes, Audi, alle disse her. Det er jo enormt med elbiler som tilbys til det norske markedet og den norske forbrukeren. Som kan jo gjøre at den norske forbrukeren blir litt bortskjemt etter hvert. For det er jo vanvittig med ulike tilbud. Du har også MG, som er vel kinesisk nå, men det er jo britisk tidligere. Stemmer. De har jo posisjonert seg ganske kraftig på lavprissegmentet også. Ja. Har jo veldig konkurransedyktige priser. Tror du at, for det er min hypotese her, den er at det er overetablering. Så noen kommer til å dø her. Eller ikke klare å overleve da. Hva er din take på det?
Oi, det et stort og vanskelig spørsmål. Jeg skjønner at du må være litt politisk korrekt nå, også. Nå må jeg holde tunga rett med. Ja. Men det klart, altså rent matematisk. Vi har per i dag over 50 merker i et marked med en populasjon på rundt 5,5 millioner mennesker. Det sier litt seg selv at en kake er ikke stor nok for alle. Nei. Så ja, jeg tror nok det er jo survival of the fittest. Det er rett og slett de sterkeste overlever. Og det ser man jo også nå hvor det er litt dyrtid og hvor man, det er jo en kamp om kunder. Så på et eller annet tidspunkt så tror jeg nok det er om ikke merkene forsvinner eller går konkurs, men i det minste kan det bli kjøpt opp av større selskaper rett og slett da. Det tror jeg nok er tilfelle, ja. Men så er jo det store spørsmålet er jo på en måte hvem som kommer til hvem har den største risikoen for å forsvinne. Ja. Det er jo en veldig, veldig, veldig artig diskusjon da. Eller artig, jeg kanskje går og burde bruke, men det er i hvert fall en interessant diskusjon. Ja, jeg har en spådom på hvem som må ut da. Ja. Voja, de må ut. Voja, det er en sinnssykt bra bil tror jeg, for jeg har suttet den, veldig god, men den mener jeg er for dyr. Den er for dyr og for lite kunnskap i markedet. Så jeg tror det Xpeng tror jeg kan. De har jo den der nye lille SUV-en. Den tror jeg passer bra. Men det har, der har jo EL7 også, ja. Og EL6 De også tror jeg. Jeg hadde jo ES8. Jeg liker den personlig veldig bra, for det minner meg litt om Amerika og litt sånn. Du har plass til alt. Det er så deilig. Det er en fantastisk bil. Ja, det er veldig, jeg liker det veldig godt. Men jeg tror disse her to andre er litt mer tilpasset norske, typisk sånne norske forbrukere. Men små eller mellomstore SUV-er, tenker jeg, det må jo være midt i blinken liksom. Så Xpeng tror jeg kan bli. Byd er jo svære, så kanskje de også. Nio har jo dette unike med swap-stasjonen, skiller seg ut der. Tesla biter seg nok fast. MG, de har på en måte, jeg vet ikke om de opererer litt alene der i det der lavprissegmentet. De gjør det jo veldig bra om dagen. Ja. De gjør det. Så, men ja, altså, kanskje også hjulpet av dyrtiden. At de får litt sånn der, det er litt sånn som europris. Ja, altså, når ting blir dyrere, så får de litt grann løft. Ja, det er klart det, og det ser man jo også i markedet nå, ikke sant? Ta Porsche da, under koronatid, hvor alle nordmenn hadde jo mer enn nok penger på hånda, ikke sant? Renta til null, og har ikke lov til å gjøre noen ting, og ingen reiser, ingenting. Altså, jeg hadde så mye penger, og hvis du ikke skulle bruke, altså, ikke meg da, men for nordmenn generelt. Ja. Porsche har aldri solgt mange bil. Nei. Altså, de burde takke for at korona kom, ikke sant? Ja. Og selvfølgelig, en fantastisk bil for øvrig, det er det jo. Ja. Men det er klart, du ser jo hvordan markedet i dag legger jo en dempe på det. Plutselig nå som Porsche går tilbake med 90%, ikke sant, eller mer. Ja. Og vi ser de som vokser, det er jo mellomklassen. Ja. Og det er helt naturlig, det er klart, bil er jo den nesten dyreste investering man gjør, og da tenker man gjerne om to ganger da. Mm. I hvert fall når det blir kamp om krona i forhold til at alt av kostnader øker. Mm. Skal jeg prioritere bil nå, hvor jeg så vidt kan betale husleie, for eksempel? Mm. Kanskje ikke. Nei. Og hvis jeg må ha bil, ok, skal jeg greie meg en bil til 350-400 000, eller må jeg ha en bil til 800 000? Mm. Det er klart, da er det jo flere som velger, kall det på en måte med det rasjonelle valget da. Ja. Som er helt naturlig da. Merker dere dyrtiden? Klart det. Jeg tror nok vi som absolutt alle andre merker det. Ta for eksempel, for øvrig utenom Tesla, som har gjort en helt formidabel jobb og levert nå, hva da, 25 000 biler, hva det er for noe. Helt vilt. I 2023? Ja, nå er det 2023. Ja, og det betyr jo at resten av markedet må jo da konkurrere rundt om de resterende 100 000 bilene. Mm. Så vi ser jo, de aller fleste merker har jo gått tilbake. Men det skal sies, vi har gått tilbake mindre enn hva vi hadde forventet. Ja. Og det synes jeg er en stor klapp på skuldra til teamet på Nydalen. Mm. Og ikke minst på Neasa Space. Det har vært en kjempejobb. Hva tror du er grunnen til det, de nye modellene? Jeg tror det er litt forskjellige grunner. En ting er selvfølgelig at vi har jo lansert flere modeller på løpende bånd. Og som du sier, kall det en bysuven, er jo gjerne på en type modell veldig mange nordmenn er glad i. Mm. Så både EL6 har jo vært en kjempesuksess for oss. Ja.
Men så lanserte vi også en ET5 Touring, altså den stasjonsvognsversjonen. Ja, den er fin. Den er nydelig, den ja, er så strøkende. Den tror jeg også er veldig smart, altså, for det er liksom bare Taycan som har stasjonsvogn. Nå kommer vel kanskje noen av disse her Volkswagen også, men det, det er jo... hvis du har sett på Model 3-en da, og sa at det ikke er en stasjonsvogn. Hvis du hadde hatt den i stasjonsvogn, tror jeg det hadde vært... Så det tror jeg ET5-en er jo, som stasjonsvogn, det er genialt move. Så hjelper det at den ser sjukt bra ut også. Ja, det hjelper alltid. Det hjelper alltid. Ja. Nei, så det er klart, vi har jo på en måte hatt god hjelp av det, pluss at i løpet av de to siste årene så har vi jo gått fra å være, kall det kun et modellsmerke med ES8 kun i Oslo, til nå faktisk kunne tilby opp til 6-7 modeller i de største byene i Norge. Mm. Klart det hjelper veldig på. Ja. Og ikke minst så har vi veldig mange dyktige ansatte som er ute og jobber knallhardt hver dag, ikke sant? Så klart det hjelper jo litt det også. Ja, ja, det hjelper. Ja. Altså pluss at vi fikk jo også landet et par store business-to-business avtaler, og det er klart det er jo med på å dra på volym for oss da. Ja, så det er taxi. Blant annet, ja. Ja. Mm. Men til syvende og sist, klart, rotårsaken til hvorfor veldig mange velger oss er jo nettopp den differensieringen som vi har valgt å satse på, dette batteribitstasjonen. Mm. Det er det som på en måte gjør at vi skiller oss ut fra ja, alle de andre. Ja, jeg ser den. Nei, så du tror noen, nå skal jeg ikke utfordre deg på at du skal si, nå sa jo jeg et merke her, men du skal, eller har du noen merker du tenker kommer til å ryke? Oi, nei, du vet det politisk korrekt å styre unna det spørsmålet. Ja, nå må jeg være litt forsiktig. Jeg har bransjekolleger som kom til å hate meg etterpå hvis jeg sa et feil. Ja. Men jeg kan si det sånn da, jeg tror nok du og jeg er enige at det er ikke plass til alle. Nei. Og det tror jeg det er flere som er enige i det utsagnet. Ja. Men hvorvidt det er kun de nye som måtte ryke, det er jeg litt usikker på. Ja. Tar du for eksempel, altså nå sier jeg ikke at Volkswagen måtte ryke, det gjør de ikke, for det er så store, men jeg synes jo det er veldig interessant når konsernsjefen Volkswagen går ut og sier at vi er ikke lenger konkurransedyktige og velger å kjøpe 10-15% av Xpeng-aksjer. Åja, de gjort det, ja. Ja, ja. Så ja. De har kjøpt seg stort inn i Xpeng nå. Ja. Og det er jo, i det store globale bildet, så er jo det ganske klare signaler om at det er veldig mange som tar kinesiske merker på alvor. Mhm. Og det er klart, det er jo litt sånn som tilbake på 80-tallet, hvor du fikk japanske merker, ikke sant? Mm. Så tar det jo litt tid for å få etablert seg til Toyota som nummer 2 eller 3 i Norge. Mm. Og jeg tror at over tid så vil man faktisk se en ganske markant endring i forhold til kundepreferanser i så måte. Mm. Så med det sagt, så tror jeg ikke nødvendigvis at det er kinesiske merker, eller nye merker generelt da, nødvendigvis er det første som kommer til å ryke. Nei. Det tror jeg ikke nødvendigvis bare saken. Nei, det er litt interessant det der. Du har jo Lexus også, som jeg mener at, ja, jeg skal ikke si noe stygt om Lexus, men, men det er ikke helt min cup of tea i de bilene, men de har jo vært så sinnssykt gode på kundeservice. Ah, det er fantastisk. Som gjør jo at disse her Lexus, det er nesten en kult altså, disse her Lexus-brukerne. Og det er jo fascinerende bare det, å se liksom at ja, ok, de scorer så sinnssykt høyt på kundetilfredshet. År etter år. Ja, år etter år. Og hvordan på en måte, sånn som du snakker om med Nio også da, for jeg har også hatt noen opplevelser med Nio som har vært ganske heftige, men jeg vet ikke om jeg kan holde på med det hele tiden, men første gang jeg skulle bytte vinterdekk, så ringte bare de der folkene med, og bare, ja, og da var jeg på jobb, vi satt ned på Bislett da, og da sto han i en garasje, og han bare ringte meg på morgenen og bare, du, vi skal bytte til vinterdekk på bilen din, for det er de hadde vinterdekkene. Og jeg bare, ja, ok, liksom. Han bare, ja, hvor står du? Og så sier han, jeg står på Bislett i en garasje. Han bare, ja, skal du ut med bilen i dag? Så sier han, nei, ikke før 4. Han bare, ja, ok, da kommer vi og henter han og sånn. Så kjørte de til garasjen, hentet bilen, og kjørte han sikkert til Insjø eller whatever, bytte dekk, og så kjørte han tilbake igjen da. Jeg så ingenting, jeg måtte bare ringe for å åpne denne garasjeporten når han kom. Men jeg tenkte sånn, det her, hvis du... Det er service. Ja, det er service også. Det er snakk om daily. Ja, ja. Men jeg tenkte, det her er ikke sustainable. De kan ikke holde på sånn hele tiden, men jeg husker det var imponerende servicenivå, altså. Jeg tenkte bare, shit, det hjalp å være pioner. Ja,
Ja, ikke sant, fordi jeg hadde jo, når vi lanserte det, så hadde vi på en måte det konseptet med pionerkunder. Mm. Og da var de første 500 kundene, og de skal alltid, bokstavlig talt alltid, bli tatt litt ekstra godt vare på. Mm. Og det er på en måte løftet vi prøver å ivareta den dag i dag. Og du har jo nok rett i forhold til skalering av det her, fordi finansielt så er ikke det bærekraftig å jobbe på måten over tid. Men det er klart da, det forandrer jo ikke på vår visjon om at vi ønsker jo virkelig å kunne yte, kall det go the extra mile, ikke sant? Ja. Så kanskje neste gang så er det kanskje ikke at vi kommer og bytter dekka din på den måten der, men vi kommer hele tiden til å forsøke å på en måte skape det lille ekstra for en kunde. Ja. Det er målet vårt. Men det må jo selvfølgelig bli gjort på en bærekraftig måte som gjør at som vi som selskap også overlever. Det er en fordel det også. Ja, hva koster det å bytte dekk? Ja, siden det koster 500-700 eller whatever da. Det å ha en fyr eller en dame som kommer og kjører hen her, det koster mye mer for de å, det koster ikke 700 kroner for de å bytte dekka på min bil altså. Det er tusenvis av kroner sikkert i lønninger og dit og datt, men det var veldig deilig den dagen altså. Det var det. Ok, men så dette her med å skille dere ut, battery swap og excellent service, er det noen andre ting dere bruker for å på en måte differensiere dere fra alle de andre? Ja, altså vi har også veldig fokus på dette med community. Og det var jeg veldig, veldig spent på hvordan dette skal foregå i Norge. Fordi jeg mener, vi nordmenn er jo ikke akkurat kjent for å være de mest, hva skal jeg si, utadvente, ubersosiale menneskene, utenom i fylla da, da er man aller beste venner. Men sitter du på bussholdeplassen, så snakker du ikke med vedkommende ved siden av deg. Nei, nei. Det er en sånn uskreven regel. Mm. Og her skal vi tvinge i Gåsted, alle bileiere til å bli bestevenner, holdt å si. Det er klart, nå setter jeg litt på spissen da. Ja, ja. Så klart, jeg var jo veldig, veldig spent på hvordan det her skulle foregå. Men vet du hva? Det har gått over all forventning. Mm. For å ta et eksempel, da, vi har noe som heter Neo Summer, et årlig arrangement. Og i år så var vi ved HV, og dette var en helg. Og vi inviterte vel rundt 100 kunder til å bli med oss ned og på en måte være på Camp Hove og ha en hyggelig helg sammen med oss da. Mm. Og det kom jo vel 130 stykker med familie og alt, og folk har jo gjennom forskjellige forar blitt kjent med hverandre. Mm. Så det var ufattelig hyggelig, og man treffer jo, og man får en helt annen relasjon med kundene, ikke sant? Og man går jo litt bort fra liksom selger-kundeforholdet til å faktisk få et mer vennskapelig forhold. Mm. Og det er veldig stas altså. Mm. Men utfordringen er jo igjen dette med skaleringen da. Så si hvis vi for eksempel forhåpentligvis, bankbordet en dag selger en 10-20 tusen biler om kanskje 10 år eller hva det skal være, hvordan skal du opprettholde det forholdet med alle de 10-20 tusen kundene? Ja. Det venter vi litt med for å si det, for å se hvordan vi skal løse det. Ja. Men ja, så dette med community-delen er jo selvfølgelig også en veldig viktig faktor for oss da. Mm. Jeg husker jo sånn helt ved starten under Pioneer-perioden, jeg husker veldig godt hvor en kunde, nå husker jeg ikke eksakt hvor kunden kom fra, men jeg husker han tok med barna sine og kona si, dro inn på Nyhavs. Han sto der oppe og var opptatt med å snakke med selgerne om de neste bilmodellene, mens kona hadde yogakurs nede, og barna lekte inn på barnerommet. Mm. Og da føler vi at okay, nå har vi oppnådd noe med dette community-tankegangen, ikke sant? Det er nettopp derfor vi har en Nyhavs. Mm. Derfor har vi på en måte de eventene vi har. Så når de kom der og på en måte gjorde de tingene, og vi var på fornavn og var liksom beste kompiser, tipptopp. Helt nydelig. Mm. Og da føler jeg at da har vi oppnådd noe. Ja, det er jo litt annerledes enn veldig mange andre. Veldig. Men det er interessant da, å på en måte angripe hele dette her aspektet her. Og jeg tenker hvis det er ett produkt da, som vi snakket om helt i begynnelsen også, det er mye følelser i bil for folk. Ja, det er nettopp det, ikke sant? Det er veldig mye følelser i bil for folk. Altså. Så det er jo i hvert fall et interessant produkt å angripe på den måten. Og tenke annerledes på det. Absolutt, og jeg mener communities i seg selv er jo egentlig ingen ny tanke.
Nei. Det er jo ikke det. Noen av dem oppstår veldig organisk av seg selv. Ta for eksempel Apple. Altså, jeg mener, hvor mange millioner av Apple-fans har du ikke, liksom? De i seg selv er en community. Snakk om idrett, da. De som heier på diverse fotballag, de er også en community. Ja, så tanken bak et fellesskap, en community, er jo ikke noe nytt. Nei. Men også innenfor bil. Altså, ta BMW M3, da. Mm. Som også er en kultbil, ikke sant? Ja. Det er jo alle M3-eiere, eller Porsche for eksempel med sine 911, eller på Rudskogen for eksempel. Mm. Det er jo community i seg selv. Ja, det er ja, det er community. Ja, ja. Jeg er helt enig. Så vi bygger på en måte vår community gjerne rundt, ja, rundt våre produkter og tjenester, da. Det er en veldig artig greie. Ja, kult. Bærekraft er jo veldig viktig for elbilindustrien, og det er jo på en måte, ja, det er jo litt av tanken til Nio også. Blue Sky is Coming, som er jo han William sin på en måte slogan. Hvordan jobber Nio med å redusere miljøpåvirkningen sin av bilene, både på en måte fra produksjon, men også frem til bruk? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Altså, hele selskapet oppstod jo på prinsippene rundt bærekraft. Hele selskapet ble etablert den gang William nylig fikk sin første sønn. Mm. Og han da står på toppen av sin penthouse-leilighet over Shanghai og titter ut og ser jo bare smog over hele, ikke sant? Mm. Og det er klart, det var jo ikke en fremtid han ønsket for sin sønn. Og da ønsket han å gjøre noe med det. Og det er klart, når en tredjedel av alle verdens biler er i Kina, det å på en måte da kunne lansere et elbilmerke og forhåpentligvis få gjennomslag for det, vil ha ekstremt stor påvirkning på miljøet da. Mm. Så det er på en måte en pilar, en grunnverdi vi har med oss i selskapet, og det starter jo helt fra bilproduksjon. Nylig nå så åpnet Neo Park i Shanghai, som er jo en av verdens mest heldigitaliserte fabrikkproduksjon, som hvor alt er helautomatisert. Det er jo så synes det ikke mennesker som jobber der, ikke sant? Fra det punktet på en måte til også i forhold til den hverdagslige bruken, for eksempel via med power-up-stasjonene, gjør jo også et batteri som er den største komponenten i bilen, har en lengre levetid. Mm. For at ved å bytte ut, så vil det altså forlenge det her, ikke sant? Så på den måten er det bare noen eksempler på hvordan vi jobber da med bærekraft, og ikke minst på en måte på lokal plan da, på en daily basis, holdt å si. Mm. Også ved eventene våre, så er vi også veldig fokus på det, ikke sant? Om det er giveaways-pakker, så prøver vi å tenke, ok, men vi trenger plastikkposer, kanskje vi skal ha noe annet enn det, for eksempel. Mm. Så man har på en måte veldig, veldig bevisst forhold til det, for å måtte hele tiden optimalisere hvordan vi kan måtte bli bedre på det da. Ja, spennende. Ann, veldig interessant å prate med deg. Hvor går, vi må straks runde av her, men hvor går favoritt roadtrippen din? Oi, favoritt roadtrippen min? Mm. Du, vet du hva, det må være gjennom Europa. Ja. Fra Norge ned til Frankrike eller noe sånt, og det... Ja. Det er drømmen. Ja, det er drømmen. Men kun på battery swap da. Ja, kun på battery swap. Ja. Da blir det billig i tillegg. Ja, ja, ja. Det blir helt topp. I en ES8, plass til alle. Ja. Gjennom Europa, på swap. Det, har du kids? Ja, to. To? Mm. Da er det greit med ES8. Det er veldig greit. Da får du plass til alt mulig greier. ok, hvis du ikke hadde kjørt Nio, hvilken bil hadde du kjørt da? oi. Det er vanskelig spørsmål å stille meg nå, altså. Jeg må sette deg litt på spotten her. Ja. Nå må jeg tenke litt på den. Altså, sønnen min, han er 13, begynner å bli veldig bilinteressert. Så jeg må innrømme at jeg synes han har bra smak, da. Så han har jo en drøm om Porsche 911. Ja. Så tenkte jeg, det er... Man sparer penger til selv, det er greit. Ja. Så det er absolutt et hva skal jeg si, alternativ å velge. Men ja. Så kommer jeg også fra to fantastiske, ikoniske merker da, i Jaguar og Land Rover. Mm. Jeg vet ikke om noen gang har prøvd en Range Rover Sport, det. Jo, jeg har det. Det er nydelig. Ja, det nydelig. En Range Rover Sport er ikke så dumt det, altså. Nei, du får inn to kids der også. Ja, det gjør man. Det er absolutt. Nei, så det er kanskje en bil. Ja. Eller kanskje, vet du, hvis jeg skulle være litt...
Hvis du ikke kan velge noen av de du har jobbet hos før da. Oi, Stian, nå gjør det vanskelig for meg. Jeg bare gjør det litt tricky her da. Nå gjør det veldig vanskelig. Litt fast her da. Nei, hvis jeg skulle jeg tror faktisk jeg hadde vært liksom pragmatisk av meg. Jeg hadde nok gått for en Taycan, tror jeg. Ja. Sånn, ja, jeg tror jeg hadde gjort det. Ja. Ja, men det er steinbra biler. Nå er det jo faktisk tilbud på Taycan, ja. På Finn. Det ligger jo helt sinnssykt. Jeg møtte en i sommer på et sånt event som jeg var på, og han hadde kjøpt en Taycan i desember. Han var sånn bankmann da. Han hadde kjøpt en Taycan i desember, sånn der stasjonsvogn-varianten, for 1,4 mil. Og så han hadde lagt den ute, dette var i mai eller juni eller noe sånt, og nå lå han ute på Finn da til 900. Han sa det, det er ingen som kontakter meg. Ingen aktivitet liksom. Topt 100 000 på den her i måneden. Og bare det står bom stille altså. Så det, jeg tror det var mange som kjøpte seg Taycan. Ja, det var det. Men det er derfor, ser noen som du spør nå da, hvilken bil jeg ville kjørt dersom jeg ikke hadde en 9 og S8. Men så er jeg veldig glad for, vet du hva, jeg er veldig fornøyd med min S8. Jeg har ikke tenkt å bytte den ut heller. Nei, det ser jeg. Så koser meg med den. Ja, jeg koser deg med den. Ja, men det er veldig bra. Ann, tusen takk for at du kom. Tusen takk for at du svarte og delte. Og så ønsker vi dere lykke til med alt dere skal til med Nio og disse her nye merkene og alt som skjer i 2023 før vi header inn i 2024. Jo, takk for det. Takk for praten. Jo, veldig, veldig trivelig. Takk. Takk skal du ha.